Hei dere, og god morgen, man kan si det sånn. Klokka er 13:45, og jeg våkna ganske tidlig i dag, men jeg har sittet og spontanredigert en video som skulle ut i dag. Jeg bestemte meg for i går kveld slash natt at jeg skulle filme en video, og så var jeg så godt i gang med redigeringen i natt, så jeg sa sånn, ja, den kommer ut i morgen 5, altså i dag. Så ble jeg jo stuptrøtt etter hvert da, så når jeg våkna i dag, så bare, faen, jeg ble jo ikke ferdig å redigere den videoen, så jeg har sittet i 3 timer nå og redigert den videoen. Så nå har klokka rukket å bli snart 2. I dag så er timen her. Jeg skal ta en ADHD-test, kanskje 2. Den ene ADHD-testen er den som jeg tok da jeg var liten, holdt jeg på å si, hvor jeg sitter foran en dataskjerm, og så skal jeg trykke når det kommer en spesifikk bokstav, og så kommer det forskjellige tempoer, lala, og så varer det i sånn halvtime, så man blir jo helt... Men det er det som er bra, da. Men jeg gruer meg veldig, fordi jeg er redd for at jeg klarer det dritbra, så bare, ja, det har ikke hatt det, utenfor den testen, på en måte. Men det som er veldig typisk meg, er jo at jeg sitter og gjør det veldig bra på sånne ting i starten, og så etter 5 minutter så blir jeg ufokusert, for jeg synes det er kjedelig. Men jeg er så redd for at jeg på en måte kjenner på at jeg må prestere, eller burde jeg ikke prestere, sånn at han ser at jeg har ADHD, altså skjønner du hva jeg mener. Åh, så det går sånn evig tak på at jeg bare bestemmer for, jeg må jo selvfølgelig bare gjøre det beste jeg kan, jeg kommer jo ikke til å liksom tørre å prøve å tulle med det eller noe. Men altså, dere skjønner jo hva jeg mener. Fra sist video så har jeg jo vært en time tidligere hos psykiater, men så filmet jeg med dette kamera, og så hadde jeg veldig lite strøm, og så var det egentlig ikke så sykt mye tanker rundt den timen, så jeg valgte å slenge den inn sammen med den videoen her, så dere kan jo få se det nå, det er ikke så mye. God morgen, tid for ny psykiatervlogg. Klokka er 12:30, så er det kanskje ikke noe god morgen. Åh, det er kjempetrist å være i Oslo i dag. Grått. Og det regner. Dette blir en litt viktig time, kjenner jeg. Ikke bare skal vi liksom snakke om ADHD, og vi får jo papir. Jeg håper han har fått papirene by now. Vi skal jo også utrede meg for den avhengige personlighetsforstyrrelsen. Og så har det skjedd sykdom i min nærmeste krets i familien. Jeg vil ikke si hvem det er, men personen ble lagt inn på sykehus for hjerteinfarkt i går. Det var veldig vanskelig for meg, så jeg må snakke om det. Og så får vi bare se. Jeg har kastet i meg 2 knekkebrød og en yoghurt. Jeg er ikke en frokostperson, men det er jo et viktig måltid. Setter i gang kroppen, så flinkere det må man jo bli da. Da er jeg fremme, og jeg har veldig mye angst, kjenner jeg. Jeg vet ikke om det som trigget det var da jeg gikk ut av T-banen, for at jeg går jo av på Blindern. Og på Blindern så er det jo en skole. Akkurat nå så var det jo helt sinnssykt mange som skulle både på og av, og jeg måtte smelte inn i en sånn klynge når jeg gikk bortover. Mens andre dager så går sånne ting greit, men akkurat i dag så begynte hjertet mitt, og nå har jeg plutselig ikke lyst til å dra på timen allikevel. Åh, hjertet mitt hamrer så fælt. Man merker så tydelig når angsten kommer da. Men så prøver jeg å tenke at, får jeg et angstanfall, eller må jeg løpe ut, så er jeg på et trygt sted, jeg er på et sted hvor folk forstår meg. Men det er fremdeles ubehagelig hvis det skjer. Men jeg skal gå på timen også. Jeg skal klare hver eneste time. Men hjertet, det dundrer så fælt. Det kjennes ut som jeg har 3 hjerter som slår i ulikt tempo og styrke. Vanskelig å forklare. Folk har i hvert fall kvart på, og jeg har et kvarter på meg. Det bare føles ut som jeg på en måte har løpt et maraton og sliter med å bli rolig igjen etterpå. Men jeg har bare sittet stille hele veien. Jeg kjenner jeg sliter skikkelig med å komme meg inn nå. Jeg tenker at jeg vil være ute så lenge som mulig, så jeg slipper å sitte inne på venterommet til før jeg må løpe ut igjen. Da er jeg ute, så det er liksom roligere. For jeg er ikke så redd for å få panikkanfall ute, men jeg er redd for å få det inne. Jeg har jo også klaustrofobi. Jeg fikk det da jeg var liten, så det spiller jo et lite puss det også, selvfølgelig. Men det er jo vinduer, men venterommet til min psykiater er liksom lengre inn i gangen, og så til høyre, og så inn en dør. Det er liksom ikke i det hovedventerommet hvor jeg bare kan ta døra og gå ut. Hundrevis av folk der nede nå også. Yay! Jeg synes sosialangst er en så rar diagnose. Hva er det med mennesker som er så jævla skummelt? Jeg skjønner ikke. Jeg er jo redd for mennesker som skal dømme meg og se på meg og tenke at jeg ser stygg ut, eller at jeg går rart, eller at noen skal være ekle. Men dette her er jo bare helt vanlige mennesker som står og venter på trykken, liksom.
Så ja, så det eneste vi gjorde var jo bare gå gjennom den siste personlighetsforstyrrelsen som var avhengig, som han mente at jeg slo ut litt grann på, men ikke mye. Og så sa han jo bare sånn, ja, nå har vi jo gått gjennom alle personlighetsforstyrrelsene, eller de fire, og jeg synes ikke at du slår ut noe særlig på de. Men som sagt så tok vi jo de testene bare for å se hva slags personer jeg er. Men så sa han jo sånn, hvis det kommer over noen diagnoser du tror du kanskje har, så må du bare si fra, så tar vi noen tester på det. Men det er det jo ikke. Nå er jo ikke jeg på en måte ute etter å bare prøve å finne noen diagnose. Hvis det er noe som spesifikt plager meg, eller noe sånt, så sier jeg jo det på en måte da. Så klokka er som sagt snart 2. Jeg har timen på vinneren, eller på DPS. 4:15. Jeg skulle egentlig trene i dag også, men det rakk jeg jo ikke. Men en ting som er så typisk, er jo at jeg driver og skal gå til psykolog nå som jeg føler at jeg har det bra. Da jeg var ung voksen, jeg er fremdeles ung voksen, om du skjønner, da jeg var sånn 20 år, så droppet jeg jo bare dra til psykolog når jeg følte meg bra, fordi jeg tenkte sånn, jeg trenger ikke deg nå. Men det har jeg jo blitt fortalt at det må du gjøre, du må dra uansett. Ok, så derfor er jeg veldig glad for at fordi siste gang nå, så hadde jeg så mye angst. Jeg synes det var helt forferdelig vanskelig. Og da var han veldig sånn, at vi skal gå en tur, og så kan vi snakke imens, lala. Så da fikk han jo på en måte opplevd det litt, da. Men så i hvert fall, jeg må dra om et par timer. Men jeg kjenner jeg er meget nervøs. Og det er fordi jeg føler liksom at jeg må beskytte. Ja, at jeg må beskytte meg selv. Jeg må stå opp for meg selv, og jeg må liksom forsvare den 12 år gamle Nelly som så gjerne skulle ønske hun fikk bedre hjelp for sin ADHD, på en måte. Det er litt rart. Som jeg sa i den forrige, nei det var ikke forrige videoen, jo det var kanskje det. At du går rundt et helt liv, og er et spesielt kjønn, og så sier noen sånn, nei du har aldri vært gutt du, du er jo jente. På en måte. Det er litt sånn det føles at, ja, men han var jo veldig sånn der, jeg skal ikke sette spørsmålstegn i det hele tatt ved diagnosen du har fått og sånn, men at det er veldig mange steder hvor de utreder barn og unge for en diagnose, eller spesielt for ADHD, som ikke er så bra, at de bare testet litt. Så jeg håper jo nå, han hadde ikke fått papirene mine fra BUP forrige gang heller, og da hadde det jo gått en måned. Så jeg bare, men i alle dager, så jeg får håpe at at det kommer i dag, eller har kommet inn i dag, hvertfall da. Det er jo så stress for meg, for at, ja, jeg er så redd for at han tror jeg lyver, men han har jo sett papirer på utredningen min, men han vil jo bare se hva slags type utredning jeg fikk, da. Jeg skjønner jo det, men jeg vil jo bare ha medisiner, så jeg kan starte så fort som mulig. Jeg vil jo bare ha forandring. Så jeg skal bare få i meg det her. Kanskje prøver å trene, jeg vet ikke. Får vi nå bare se hva jeg gjør. Jeg kjenner at jeg trenger å liksom koble litt av før den hadde ADHD-testen etterpå. Fordi det har vært i fullt kjør siden jeg våkna. Jeg har sovet så dårlig i natt. Jeg våkna så mye. Sovnet ikke før sånn 2:30. Våkna 5:30 og var lys våken. Sovnet igjen en time senere. Våkna 9:30. Sovnet igjen. Våkna 9:30. Og så bare, ja, fuck it, nå står jeg bare opp. Så jeg er jo et emosjonell vrak akkurat i dag, føler jeg. Hvorfor tok jeg inn igjen blodbarnet da? Jeg skulle jo ha de, jeg. Åh, så lei. Jeg er så lei. Alle går her. Fordi det er en grusvei der. Mens jeg går her. Midt på jordet. Det er så vanskelig i dag, kjenner jeg. At når jeg sto på T-banestasjonen, altså klokka er jo nå snart 4. Det er midt i rushtiden. Folk skal hjem fra jobb. Det var så mye mennesker, og jeg sto i sola, og jeg kunne ikke se noe, og hjertet mitt hamret. Folk prater høyt overalt. Jeg hadde så lyst til å bare snu og dra hjem. Men jeg vet hvor viktig den dagen her er, og at det er ikke bare å knipse, så får man en ny time. Det er mye roligere nå, kjenner jeg. Men jeg er fortsatt skjelven. Jeg har så mye forventninger, eller jeg vet ikke helt hva jeg har, men jeg bare gruer meg så fælt. Og det er 20 minutter til timen min. Hjertet mitt dunker så mye. Det kjennes ut som jeg liksom holder på å få panikkanfall hele tiden. Og så drev jeg og leste om, på forum om mennesker som snakker om hvordan de er når de går på ADHD-medisiner. Og det er jo litt som jeg husker det. At man liksom får en sånn dyne over seg og klarer å fokusere på det man skal. At det er lettere å motivere seg selv, holde seg til det man gjør. Jeg har bare så lyst til å begynne på medisiner. Men det er bare hele den, jeg gråter i sted, fordi at det er så viktig for meg. Det er som til dere andre da, som fikk en diagnose i din tidlige alder, og så plutselig 20 år senere så er det noen som sier at
Jeg vet ikke hva slags utredning du får, så jeg vil gjerne teste deg på nytt. Jeg sier ikke at jeg tviler på at du har diagnosen, men mange som ble diagnostisert på den tiden fikk dårlig evaluering. Og så er det sånn, ok, jeg har hele livet mitt vært alene, da har jeg aldri hatt ADHD liksom. Og når jeg skrev søknaden om å komme hit, så fikk jeg jo et papir hvor jeg skulle fylle ut ADHD-kriterier. Og det var full score, så å si, på alt. Så jeg føler liksom at jeg skal prestere noe, jeg skal overbevise noen. Og det er det som på en måte setter det presset her, kjenner jeg. Jeg orker det ikke, for at jeg må jo. Men det er skikkelig vanskelig. Hva om han utifra den liksom sier nei, du har ikke ADHD liksom. Tenk om han faen meg sier det, da vet jeg ikke hva jeg gjør. Da vet jeg ikke hva jeg gjør. Sikkert ikke på kamera, men det er jo sånn jeg får meg veldig ofte, men akkurat nå kjenner jeg veldig på det, men jeg vet ikke om dere ser på grunnen at hjertet vandrer. Ser dere det? Da er jeg ferdig, og det har gått cirka en halvtime. Jeg kom inn på kontoret der, så var det en damepsykolog. Veldig ålreit ung. Hun tror jeg er nyutdannet, men så holder hun seg jævlig godt. Min psykiater skulle jo egentlig være med i timen for å være litt distraksjon. Distraksjon heter det, for å distrahere litt. Men det klarte fint hun damer selv, for å si det sånn. Hun bare, ja, jeg kommer til å gå litt ut og inn, og jeg sitter her og gjør mitt og sånn. Og jeg bare, ja, det er ikke noe problem. Og så var den her testen at jeg skulle trykke på alle andre bokstaver enn X. Jeg synes jeg gjorde det helt i ræva. Jeg trykte på så mange X'er, og når hun satt med det der notisblokka si, og drev og skrev og tekstet på mobilen og sånn, så merket jeg jo i sidesynet at jeg klarte å hoppe over bokstaver og sånn. Og så når testen er ferdig, så bare, ja, nei, det her ser helt gjennomsnittlig ut. Det har jeg ingen tro på. Unnskyld meg, jeg satt i 20 minutter, og det var sikkert, si, 50 X'er. Jeg trykte på halvparten av de i hvert fall. Det tror jeg ikke er gjennomsnittlig. Men jeg sa i hvert fall det til henne, at jeg var veldig nervøs på starten, og så fortalte jeg henne kjapt at jeg synes det er kjipt at jeg må sitte her igjen, på en måte, fordi jeg har allerede gjort dette her, og har fått utredning, og, eller fått diagnosen der med barnet, og bare, åja, ok. Og så, men altså, kjempesøt og hyggelig jente, absolutt. Så sa hun sånn her, det er mange med ADHD som gjør den testen her utmerket, så hvordan utfallet blir her har liksom ingenting å si i det store det hele. Så tenkte jeg sånn, ok, hvorfor skal jeg gjøre testen da? Så sikkert litt mer for sånn, vet ikke jeg, kartlegging eller noe. Så det var vel egentlig bare det. Jeg har litt kake i hodet. Det går jo ett. Jeg tror den tok 20 minutter. Altså, det var veldig sekt. Men jeg er ferdig nå, hvertfall. Nå skal jeg hvertfall hjem. Mathilde ville lage litt middag. Jeg la jo ut på story det bildet her. Bare forklarte hele situasjonen, og at jeg synes det er litt vanskelig, alt det her. Og at jeg ønsker lykkeønsninger, og det fikk jeg mye av da. Så det var veldig hyggelig. Det hjalp. Og så Mathilde satt i telefon når jeg dro. Så jeg fikk liksom ikke sagt hva jeg skulle, og kjæresten min var på jobb. Så jeg fikk liksom ikke noe lykke til. Så da måtte jeg be dere om hjelp. Og det fikk jeg masse av, så det var veldig hyggelig. Hva neste time dreier seg om, det vet jeg ikke enda. Jo, forresten, hun sa jo at den testen her også er med på å liksom kartlegge. Nei, hva er det hun sa? Den testen her er med på å sjekke liksom hvordan jeg er, og så når jeg begynner på medisiner, eventuelt medisiner da, så kan de se, så skal jeg sikkert gjøre testen på nytt da, så får de se om det liksom har skjedd noe. Endringer. Nå er jeg først liten, og nå vil jeg bare sove. Jeg avsluttet litt brått på onsdag. I dag så er det fredag og helg. Jeg har stresset litt, fordi etter jeg tok den testen, så har ikke vi satt opp noen ny time. Så jeg vet ikke om jeg må vente til han ringer meg. Og så ringer han meg jo fra telefonen der oppe, og så kjenner ikke jeg nummeret. Og så kan jeg ikke ringe opp igjen, fordi han ringer fra en privat som går gjennom DPS et eller annet. Så jeg stresser litt med det da, men håper på at jeg får brev i posten bare eller noe. Jeg bare kjente at jeg ble så irritert, når jeg følte på en måte at jeg feilet så sykt på den testen, og så sier hun at jeg ligger på normalen. Men så sa hun jo til meg at liksom, det er flere som tar den testen briljant, liksom, som fremdeles har ADHD, som hun på en måte bare sånn, ja, så slapp av, du har sikkert det, og lalala, det er jo ikke det, på en måte, men jeg vet ikke, jeg er så
Jeg vet ikke, jeg sitter med mye tanker. Altså, hele den situasjonen her er så fucked up. Og som jeg sa, så skrev jeg jo det greiene på Instagram. Med hele ståa, og folk bare sånn, synes det er skikkelig teit at man må gjennom det en gang til. Og det er flere også som skriver til meg sånn, ja, ja, så fikk diagnosen som liten, har lyst til å begynne på medisiner igjen nå, men må da ta nye tester. Som om ADHD forsvinner, det gjør ikke det. Det sitter i huet, det sitter, altså det er fysisk inne i hjernen. Nervefeil, det forsvinner ikke, du blir født med det. Ja, du kan vokse av deg litt symptomer. Da jeg var yngre så trodde jeg at man kunne vokse det av seg, for det sa folk. Ja, du kan vokse av deg ADHD. Men vokse det av seg i den forstand at man liksom mister litt symptomer. Som hyperaktivitet for eksempel, og det føler jeg at jeg har gjort. Men inni hodet mitt er jo fremdeles like hyper, hvis du skjønner. Jeg går jo konstant med puls på 100, liksom. Jeg er egentlig litt sånn pissed, jeg vet ikke. Selv om psykiateren min er veldig sånn, veldig forståelig og sier at jeg har mange symptomer på ADHD, liksom. Men at han vil være sikker. Det er sånn sikker på hva da? Du har jo lest papirene mine, for faen. Åh, det her altså, fucking systemet her. Ja, ja. Jeg har vært ganske heldig, jeg har sluppet lang ventetid, og jeg får hjelp, og jeg fikk psykiater med en gang, og jeg er veldig heldig sånn sett. Men det skulle ikke ha vært sånn at man må gjennom systemet på nytt, jeg forstår ikke. Greit, men vi ses hvertfall til neste gang. Jeg heier på dere i samme situasjon, både med ADHD-utredning og andre utredninger. Det er vanskelig. Jeg har flere venninner som også har hatt utredning og fått feil diagnose og måtte begynne på nytt og sånn. Tenk når man liksom sitter og har det så vanskelig med seg selv, og så er det liksom det her oppe igjen da, at man føler at man ikke kan stole på de som skal hjelpe deg. Som du betaler dyre dommer til. Så bare, ah nei, det var ikke den diagnosen her likevel. Ok, kan jeg få refundet mitt, takk? Neida. Det er vel ikke bare å finne ut av sånne ting, men vi snakkes i hvert fall i neste DPS-serie. Vi snakkes i hvert fall. Jeg er på vei i hvert fall, og det er bra. Vi går i riktig retning, jeg er bare så utålmodig. Jeg rydda hele huset jeg nå. Begynte på kjøkkenet, og så kom jeg til stua, og så fant jeg noe på stua som skulle på kjøkkenet, og så gikk jeg tilbake til kjøkkenet, og så fortsatte jeg på kjøkkenet, og så måtte jeg inn på rommet, og så begynte jeg der å rydde, og nå har jeg skiftet på senga, og rydda og sortert sokker, og rydda ut av skuffer som man rotet til, for så rydde de inn igjen, og så tilbake til stua, og rydde ferdig stua, og da er jeg bare møkk. Ok, vi snakkes i neste video. Hei da!